Altså, vi bruker jo en beskrivelse som Johanna Vinsnes har i sin bok fra 1845 som utgangspunkt. Hun beskriver ganske nøye hvordan man gjør dette her. Først så må vi jo ta og rense talga, sånn at vi får bort det som ikke er talg, som er litt sånn hinne og blod og litt forskjellig sånt. Så har vi tatt og hatt talga oppi dette her innerste spannet, og så har vi sett det i vannbad, sånn at vi da skal smelte talget. Og når det er smelta, så tar vi lysveike. Her har vi bare litt lodd på, og så skal vi dyppe det ned i her. Det må vi gjøre en del ganger, til det blir et sånt lys av det. Nå har jeg jo prøvd å sile. Vi har jo fått noe som har smeltet her. Og det har vi prøvd å sile, men det viser seg at det egentlig er mindre enn jeg trodde. Og det er rett og slett ikke nok til å dyppe noe lys i. Så vi får håpe at det er noen der ute som kan dette her, som kan hjelpe oss. For vi gir oss ikke. Vi skal jobbe videre med dette, og vi gir oss ikke før vi har klart å lage lys av foretak.